Nå skal det bli mørkt, nemlig. Vi skal hilse på en gjeng fra... Ja, hvor den kom fra? De heter i hvert fall Dark Throne og spiller death metal. Thank you.
med låta Kronlek och vi har spilt in en plate med namn Soulside Journey. Allt med titellåten. Gjør et jævla kort sett i dag. Takk.
faktisk bare fire låter til, heldigvis for dere kanskje. Vi skal spille en helt ny låt som kommer til å være på vår andre LP, Goat Lord. Den heter Possessed. Det blir ikke noe vokal på den. We'll be right back.
Neste låt, Rehearses. Også en ny sang vi alle har fått live. Håper dere liker det, eller så... Nei. Thank you.
Er det takbart? Ikke faen. Neste låt, og det siste låt, blir dedikert til Bootleg Sted her og Pony. Ja, låta her til deg. Dette blir skikkelig supertekno-huber-metal. I call the class and sweeps Cappadocia. Jævla gledelig melding her. Det kommer et guestband stedet på Witchhammer. Ballon! Så spiller jeg 2-3 låter som tyngre enn dere noensinne har hørt deg med. Det Valhall, den kommer nå, snart. Se opp for Valhall. Valhall, der er han.